Da har jeg gleden av å ønske deg velkommen til hytta mi her oppe på Hafjell. Neida, jeg ikke der da, vet du. Jeg egentlig her oppe i Våsen, jeg. Nesten i marka. I penthouse min her oppe på Ullerntoppen. Neida, jeg ikke der heller. Jeg i stua mi midt i byen, foran et grønt teppe som jeg har hengt opp på veggen. Slike finner du på nettet til en billig penge, 200-300 kroner tror jeg jeg ga for det her, fra Kina da. Jeg sier ikke at det veldig enkelt å gjøre slike grep, men utrolig morsomt hvis den har litt interesse for sånt da. Du kan for eksempel gjøre sånn, og vips, så du hvor som helst i verden. Så må jeg fortelle deg litt om noe som ikke bare tull og tøys, og det handler selvsagt om seilferie. Du en av de mange som aldri har feriert ombord i en velutstyrt seilbåt før? I så fall så har du en virkelig god bit i vente, og jeg ønsker å fortelle deg om hvor fint dette kan være. Jeg vil invitere deg til å finne siden vår på Facebook, den heter Seilferie. Der finner du litt av hvert om hva dette dreier seg om. Der kommer jeg fremover til å lage og servere deg korte videoer. Disse kan være spontane live-innslag, og det vil bli noen videosnutter om spesielle tema. Klikk deg inn på Seilferie, lik gjerne siden, del den hvis du liker den, og følg med på det som kommer. Førstkommende mandag, da drar jeg nordover til Træna for å fiske skrei. Jeg var der for 2 måneder siden også, og da lagde jeg rent spontant en liten videosnutt som du kan titte på etterpå. Jeg tar med iPhonen min, og vi bruker denne turen til å øve meg på å sende deg noen inntrykk fra båt. Likt nok så blir du uten seil denne gangen, men likevel. Og så håper jeg at vi får litt fisk også, og det tror jeg vi kommer til å gjøre.